God morgen. Jeg har ikke sett meg selv i speil en gang i dag, så jeg bare, ja, ja, fint. Lyden dere hører her er vifta. Jeg må ha luft på meg, for det er for varmt ute. Jeg skal lage meg noe frokost, og så skal jeg legge ut videoen for i dag, og skrive bloggen, legge til videoen. Og så skal jeg på jobb senere i dag. Mamma er så snill at hun kommer og kjører meg siden Guru ikke er hjemme. Så da kommer jeg meg på jobb også. Se hvem jeg har med meg! God morgen! Mamma festet til langt ut på morgenkvisten i dag, så hun kunne ikke kjøre meg likevel. Så Guru fikk... Guru tok en liten pause fra det. Og kom og kjørte meg så snill som hun var. Tydeligvis så hadde han noen greier han skulle fikse da, så det var ikke bare min skyld. Jeg liker å tenke... Jeg tenker på det på den måten, ja. Det var ikke bare min skyld. Så nå er jeg på vei til jobb. Jeg skal jobbe i en sånn 3,5 time i dag. Og så er det helg. Til uka blir det ikke like mye jobbing igjen. Det skal bli litt deilig med bare en bitte liten pause nå. Ikke pause, men noen fridager til mandag, så skal vi jo være sammen med Linda. Og jeg gleder meg som en liten unge. Jeg prøver ikke å tenke på det så mye, for da blir jeg sånn, den helgen her er så lang. Men vi skal ha noe veldig morsomt i morgen også. I morgen så skal det introduseres til venner. Så vi skal jo grille hos Iselin. Det blir mest sannsynligvis ikke veldig mye vlogging der, men vi kan jo se om vi kan få vlogget et klipp eller to med bare oss. Ja. For på samme måte som det, så vi sier jo navnet deres, men hvis ikke de vil være i vloggen, så skal ikke vi filme dem liksom, når de ikke vil. For når man holder på med YouTube, så skal man respektere andre sine følelser om det. Det er ikke alle som synes det er like kult å være på internett, så da skal man ikke filme folk som ikke vil bli filmet. Dagens lille lekse. Det er litt annerledes når man går på et kjøpesenter eller noe sånt, for da fokuserer man ikke på de andre menneskene, men i et sånt lite selskap som det, liksom, når... Pluss at da liker vi liksom å tilbringe tid sammen med vennene våre, og bare være fokusert på det, og ungene skal være der og leke med dem, og... Altså, jeg skal ikke på noen trampoline, men Guru kan jo hende få lyst til å hoppe litt på trampolina. Åh, har du en trampoline? Jeg hørte noe snakk om noen trampoline. Yay! Jeg skal ei. Men, så det blir litt, jeg skal huske å ta med hatt i morgen, og så får jeg se hvis, for vi skal jo sitte ute. Hvis jeg merker at det blir for mye for meg, så bare tar jeg altså tusle hjem. Bare sånn at det i hvert fall blir litt grann, men jeg prøver alt jeg kan å unngå å være veldig mye ute om sommeren. Det høres helt ille ut, men på grunn av hodet mitt, så unngår jeg det. Det er bedre det enn å leve med hodepine, spør du meg. Sant. Så... Nå har jo en venn av meg funnet ut at kanskje ikke hodepinnet er migrene, men at det er at jeg er forgiftet av brus. Så jeg har lovet at jeg skal snakke med legen min om det neste gang jeg er hos henne. Og hva kan legen gjøre om det, synes du? Nei, men det er vel å finne ut det da, for da kanskje hvis jeg kutter ut... Men jeg mener liksom at da hadde de ikke da sjekket ut det når de drev ordnet med migrene. Altså, for å være helt ærlig, jeg tror ikke det er det, altså, fordi at jeg har drikket like mye brus som deg, og jeg har ikke slitet med migrene, så... Nei, pluss at, holdt jeg på å si, migrene, det er jo migrene, for jeg har jo symptomene, jeg får jo, altså, det er jo... Ja, altså, du er ikke forgiftet av brus, ikke? Men jeg lovte at jeg skulle sjekke det ut, da, så jeg kan jo gjøre det, for hans skyld. Ja, kjør på. Da har turtelduen gått for å gå seg en tur. Etter middag, vi har spist sånn ordentlig sånn det jeg forbinder med sommermat i dag, med kjøtt og poteter og tzatziki, og jeg har to dressinger som jeg skal vise dere, som jeg er sånn avhengig av om sommeren. For det er sånn, jeg bare må ha det når jeg skal grille, for eksempel. Det er den her, det er fra Heinz. Så er den med garlic, og så er det barbecue-sausen fra samme merke. De to her er bare så utrolig gode sammen, og til kjøtt, og hva det nå måtte. Det er også veldig godt å ha oppe salat, for eksempel som en dressing til salat. Så de hamstrer jeg alltid om sommeren. Nå tenkte jeg det at jeg skulle se på en film eller et eller annet. Jeg tror Guro det hadde tenkt å gå på.
het til Nes. Nå som vi sier at de er ikke hjemme på en stund. Så jeg tenkte jeg skulle sette meg og se på en film, og så må jeg redigere videoen som skal ut i morgen. Vi begynner jo en ny bloggserie. Men det går liksom, går ganske greit og fort, så jeg tenkte at da kan jeg ta meg tid til å se på en film først. Det er tross alt lørdagen. Gratulerer med dagen. Ok. Gratulerer med dagen, Ida. Gratulerer med dagen. Jeg vet ikke hva du heter til etternavn, men vi fikk melding av deg på Snap i hvert fall om at du hadde bursdag i dag. Så det må jo gratuleres. Så jeg håper du har hatt en kjempefin bursdag, og at du har fått feiret dagen din masse. Da sier vi natta, folkens. Tusen takk for i dag. Tusen takk for at dere så på. Og så får dere ha en veldig fin dag videre i dag når dere ser den her.